Vi er tilbake i min Minecraft-serie, Mikals Palass, og som dere ser så har jeg nå utvidet til andre siden også med samme stilen. Og når jeg ser det nå sånn sammenhengende, så ser det egentlig ganske ok ut. Det jeg tenker med liksom den delen her av palasset er at jeg kommer til å lage en sånn der hjørneseksjon her, og så går det innover sånn, og innover på andre siden her sånn, slik at det blir liksom inngangspartiet. Men, i forrige episode så var jeg faktisk og hentet en hel haug med rails, som er ganske nice. Så i dag så skal vi ikke jobbe videre på palasset. Vi skal starte med de mange, og det er veldig viktig med palass, at man må ha mange severditeter, kan man kalle det. Og en av de viktigste jeg skal ha, jeg skal blant annet ha akvarium, jeg skal ha en svær hage, jeg skal ha åker. Det er nok av plass å utfolde seg på, men det jeg først og fremst vil ha er et utsiktspunkt akkurat der. Der oppe trenger vi et ganske nice sted, og da må vi også ha togspor som går opp og ned. Så jeg tenkte jeg skulle lage det i dag, men først så må jeg tilbake til den forlatte dalen, ikke den nye dalen. Fordi jeg må se hva som er stasj jeg kan ta med over her. Og så må vi hilse på dyra da, de står og kjeder vett av seg. Men de får ikke lov til å komme over her, før jeg har noe å vise frem til dem. Å, herregud! Oh my god! Fuck off! Stikk av! Jeg gidder ikke, jeg skal ikke ha noe raid nå. Hvis jeg dreper dere, så kan jeg ikke gå inn i landsbyen borti der, og det orker jeg ikke nå. Så dere kan bare henge i skråningen her, dere. Jeg skal klatre over dette fjellet her, og komme meg tilbake til den forlatte dalen. Det var mange som foreslo faktisk at jeg skulle lage en gjennomgang imellom dette fjellet her, da. Men jeg kommer ikke til å penne så mye frem og tilbake så fort jeg begynner å liksom slått meg ned i den forlatte dalen her. Nei, i den nye dalen. Det er så mye daler, det går helt i sur for meg. Her vet du, den forlatte dalen. Nå var jeg litt forsiktig, for det er en liten lavapool der borte som jeg er litt redd for. Men la oss bare komme oss hjem her, hilse på gjengen. Sjekk om de har det bra. Det ser ut som alle er her på plass, det er veldig bra. Ingen får lov til å stikke av helt ennå. Hei hei gjengen, bønna, pudding, susebassen. How you doing? Ok, jeg tror jeg trenger gull. Det jeg var egentlig på jakt etter og håpet på, var at jeg hadde tatt meg redstone. Det har jeg ikke gjort, dum som jeg er. Det er ikke bra, ikke bra. Så da må vi ned i gruvene og se til redstone også. Gull, det tar jeg for å lage sånn her. Jeg mener, nå er det lenge siden jeg har gjort rails eller jernbaner i Minecraft, for å si det mildt. Ja, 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 halabassesusen, hvordan går det? Her står du. Du har egentlig ikke noen veldig viktig jobb akkurat nå, men det vil du få snart. Jeg må ha litt mer stone. Dirt er ikke så viktig akkurat nå. Resten her skal få lov til å stå, og da går vi tilbake. Men vet du hva? Vi tar med litt stash bare så at vi får flyttet det der. Det er ikke noe vits å bare løpe frem og tilbake uten å ta med stash. Det blir jo bare dumt. Jeg må jo ta flere runder her uansett. Men hver gang jeg er her så må jeg ta med mer så at jeg faktisk får flyttet over da. Ikke drive og utsette og utsette og utsette. Jeg lover dere gutta, jeg lover dere. Det kommer til å bli dritnice når dere får se palasset. Jeg driver og jobber der. Surprise til hele gjengen. Er det gutta her fremdeles eller? Ja, det er det sikkert, men de skal få lov til å være der det. Alright, så der har vi starten på det fantastiske palasset. Utsiktspunktet må jo være her borte. Det skal være laget av tre selvfølgelig, det er treverk. Utsiktspunktet skal være cirka, kanskje her. Her er det liksom, her kan vi være, hvis vi fjerner treet her, så kan vi ha utsiktspunkt akkurat her. Det er ikke for lavt, nei. Ok, det treet der skal fjernes. Bare jevne jorda litt her akkurat nå. For jeg må ned og hente redstone først faktisk, så vi må ned i gruvene. Men altså, ideen er jo at dette utsiktspunktet her skal ha en togbanespor ned sånn her-ish. Ned, kanskje ned dit. Og så skal det være en gruve ned, en svære gruve av seg bak det treet der også. Og der skal det også gå togspor opp og ned, så det blir jo et togsystem uten like her da. Sånn, nå begynner det å se bra ut her. Ja, vi kan ha det sånn her inntil videre. Da kan jeg ha, jeg vil ha sånn stylter av trær opp sånn. Og så treverk her som liksom får et fint utsiktspunkt. Og da må vi bare gå ned her, legge fast stash, og så skal vi starte å jobbe med hele dette prosjektet her. Eller først, herregud, redstone først. Ah, de gutta stakk av. Nerds. Holder unna palasset mitt. Det er ikke åpent for besøk akkurat nå. Du ser jo her, jeg har to vinduer uten glass, og en dør som ser grisestygg ut, for jeg fant ikke det riktige treverket. Og døra er til å åpne nå. Der ser jeg utsiktspunktet, det er egentlig et veldig bra spot. Og så må vi lage noen togsystem ned sånn. Ja, nice. Men først, så skal vi ned i de gigantiske gruvene her. Jeg lurer på om vi må si farvel til den fossen her etter hvert også, altså. Den kommer til å være veien. Akkurat nå så er den ganske nice, for da vet jeg hvor jeg skal for å komme opp igjen. Jeg skal også lage en lysløype nedover her, da. Ah, hei, hei, glow blekksprut. Hyggelig at du bor her. Skal, oi, er det redstone der, gitt? Yes. Så heldig jeg var der, da. Det er redstone, ja. Men det var ikke mye redstone. Så hvis jeg da tar og hopper ned i vannet her,
Veldig fin heis midlertidig. Skal vi ned her og se hva vi finner her nede? Jeg lurer på hvor langt ned jeg egentlig kommer, jeg. Å, det her er ganske freaky. Det lyser opp litt på siden her, så vi vet hvilken vei vi skal når vi skal hjem. Så her går fossen ned. Og da er vi kommet ganske langt ned, altså. Her er det masse gull og greier. Koselig da. Se, bare utforske litt her. Mye gull og stash. Det her er vi der... Ah! Jeg hater creepers! De er så snikende. Ok, oi, da var det redstone. Herregud. Jeg vet ikke hvor mye redstone jeg, jeg trenger, men jeg må da ha en del da. Det er liksom alltid den tingen man, når man miner, så finner man masse redstone, og som man ikke har bruk for. Nå trenger jeg masse redstone. Så nå vil jeg faktisk titte litt rundt her nede. Men jeg må egentlig lenger ned. Hvis jeg går da, men er det noe mer... Er det noe lenger ned her? Nei, det er ikke det, vet du. Bare lyse opp litt, så vi slipper deler av de her fucking creepers, ass. Jeg får jo hjerteinfarkt. De glemmer at jeg er en gammel mann. Jeg kan dø når som helst. Men, ok, så gruva kommer til å gå ned her. Å, herregud, det blir en episk vei ned. Jeg må sikkert lage sånn her ned sånn, og ned sånn, og ned sånn. Og så kommer den ned her. Og da må vi da bare... Vet du hva? Vi vil starte med å grave den ned her. Tripper nedover her. Graver helt til vi finner litt redstone. Det er sikkert en eller annen regel på hvor det er best å lete redstone, men av gammel erfaring så føler jeg alltid det er nederst sammen med diamondsa. Vi får se. Men åh, det er sant det. Det er jo helt forferdelig å grave nå, fordi du må grave gjennom noen greiene her. Vi går litt ned, og så ser vi hva vi finner her. Men det så ikke veldig lyst ut akkurat nå. Nei, her er det jo bedrock, jo! Det er bunnen, jo! Nei, jøss. Ja, da kommer vi ikke lenger ned her, da. Ja, det er bedrock, det der. Nice! Så digg! Da har jeg en gruve som går hele veien ned. Og der var det redstone nå. Hei, party! Nå bare huler litt ut her, jeg. Altså, for en fantastisk mine. Da slipper jeg å bruke 1000 år på mine ting. Men jeg vil grave ut her. Slik at vi får litt space. Her skal jo toget komme ned til slutt. Eneste jeg skal gjøre her nede er å se etter dias når jeg trenger det. Og annen stash, men sånn som redstone som jeg trengte akkurat nå. Da har vi en stack. Da er 7. Vi tar og miner til vi finner en til. Hey, yes! Redstone! En i hvert fall. Det var ikke så mye. Jeg hører lava her også. Det er ikke helt trygt, men jeg lever på kanten. Er det noe mer redstone som gjemmer seg rundt her? Jeg føler jeg har nok. Det er i hvert fall noe. Så får jeg heller bare se om jeg... Jeg må heller stikke ned i gruven og hente mer hvis jeg trenger. Nå skal vi tilbake. Så da har vi gruva er planlagt, eller utformet, kan man si. I mellomtida så må vi leve med det greiene her. Jeg kan jo også bare legge sånn greie der da, så kan jeg bare liksom... Oi, rett opp. Jeg har jo til og med ordnet sånn sagt. Ikke skyt meg nå! Det er det som er problemet med å bruke vannheisen her. Det kommer skellis. Men man kommer seg relativt kjapt opp igjen da. Å, det er dag igjen, så bra. Du kan henge ned det. Jeg har ikke lyst til å være vennen din, stikk av! Si fra hvis du ser noen redstone, så skal jeg være vennen din. Inntil videre så skal den vannheisen her, den fossen her, få lov til å bli. Men jeg må nok, eller ja, kanskje jeg skal lage sånn der toglinje under noe sånt. Men det får vi ta, nå skal vi ikke lage den toglinja, nå skal vi lage utsiktspunktet. Gruva er et fremtidig prosjekt. Skal vi få powered rails, er det sånn her? Der vet du. Ja, lager 3 set av de da, så vi har litt. Sånn. Boom! 18 av 9. Så hvis jeg da gjør sånn her, hvis jeg husker hvordan man gjør det her da. Ok, så legger vi en redstone-blokk her. Og så legger vi... Oi, bam, bam. Slik jeg skjønte det, så kanskje jeg må ha fart. Nei, jeg er helt blåst her. Så skal denne være en sånn gull-greie. Der. Hvis jeg da dytter meg fremover da. Ja, da går den oppover. Ok, så det, da har jeg skjønt det. Dennis lærer seg Minecraft Science! Ikke så veldig god på det her. Men jeg skal få det til. Vi, vet du hva? Vi lager bare et togspor oppover her. Og så etterpå, så kan jeg bare fikse den slik at den blir som jeg ønsker. Så vi må da jobbe oss oppover fra toppen her. Den er ganske høyt. Ta med en seng, ja, så jeg kan få en powernappe, så jeg slipper å løpe hjem igjen for å sove. Ok, vi har med det meste av det tingene jeg føler jeg trenger. Vi starter dette prosjektet her. Okay, her er utsiktspunktet. Ser veldig bra ut. Fjerner det der først, fikser det. Så bare for starters, så har vi oak logs her. Så skal de liksom komme opp av der. Der. Og så vil jeg ha en der. Fikser litt, pynter litt, pynter litt. Sånn. Ok.
Der ja, det er et utsiktspunkt. Jeg tar en liten powernap her oppe. Og slipper regn også, deilig! Så kan jeg gå her. Dette burde egentlig vært glass, vet du, det kan vi se på senere. Så kan jeg se utover her, og se på den fantastiske verden jeg har. Veldig bra. Da skal vi sette i gang med prosjekt Tog. Får liksom bygge denne linja nedover her, slik at det ser ut som en planlagt togstasjonsopplegg. Da har vi lagt basisen der for liksom utsiktsplateauet. Ser helt ok ut til å starte med. Det skal vi pimpe opp hardere. Og så vil det da gå toglinjer. La komme inn til en stoppestasjon, cirka her. Så vi går nedover her. Da må vi bare jobbe oss nedover her. Så langt det går, til det blir fint og rett. Og så må vi også bruke litt dirt her. For å liksom opprettholde den stilen her. Mest sannsynlig så må jeg ha flere sånne her stoppere på veien her da. Jeg vet ikke hvor mye som skal til for at den skal gå oppover, rett og slett. Herregud, det her koster ikke så mye rails. Jeg er bare redd for at det skulle koste et sykt mye rails, ja. Den her blir jo kjempebra. Okay, her må vi rette opp litt. Så lurer jeg på om vi skal gjøre sånn. Ha den inn her et hakk, i tilfelle vi trenger mer fart. Her er det tre. Da kan den gå bak her, vet du. Ok, vi må ned og hente mer dirt. La oss ta en titt, se hvordan det ser ut egentlig. Se om det ser bra ut. Nei, det ser jeg jo ikke. Jeg må teste løypa der. Det jeg må gjøre for å få det til å se bra ut. Men utsiktspunktet, det er det jeg vil se på. Det ser bra ut. Det kan jeg leve med. Det var nice. Da kan man se toglinja og jobbe seg nedover der også. Da har vi ordnet en hel bane her. Vi kan prøve å kjøre den ned først da, og se om den funker. Så har jeg en sånn midlertidig stopp akkurat der. Så skal jeg gå gjennom hele. Hold deg unna løypa mi, ellers så kommer du til å bli bryr i kveld. Det er litt sånn halvveis akkurat nå. Jeg må drive og pynte overalt her etterpå. Så er det en veldig shady creepy gruve akkurat der, men det går bra. Så skal jeg se at jeg kommer helskinnet ned hele en bane her. Det er noen skumle greier der. Gå på toppen her. Og så må jeg da jobbe meg oppover og finne ut av hvor mye sånne her gold rails, powered rails jeg trenger. Ok, kjør! Jeg kommer kanskje ikke hele veien ned her engang. Eller jo, klarer det akkurat. Whee! Åh, se på den utsikten da! Og der er farlige greier. Men den er mega fuck you. Mega smooth. Whee. Ok. Nice. Alright, det funker. Da kan vi ta en liten powernap, og så skal vi begynne å legge på gull rails. Alright, da har jeg lagt sånne der gull powered rails over hele løypa her. Skal vi håpe, la oss håpe at det holder. Slik at jeg kommer hele veien her opp hit. Ok. Fremover. Whee. Og det går bra enn så lenge. Kjemper seg oppover her. Åja! Ok, den var litt svak akkurat der. Men det går! Altså, den kan optimaliseres ganske hardcore. Nei! Nei! Den går veldig fort nedover da, det er ganske nice. Alright, vi må stramme den opp litt til. Vi prøver igjen, hvert øyeblikk, om jeg kommer tilbake. Sånn, ok. To sekunder. Alright, vi prøver en gang til. Kom igjen nå. Kjør! Please, funk! Ja, nå går den bra. Hei, hei, sau! Ja, det går. Jobber seg oppover. Det sliter litt her, for det er veldig bratt, men det går bra. Opp. Yes! Whee! Og vi er i mål. Og da er man på det perfekte utsiktspunktet her. Hva er det du gjør her oppe? Ned! Griser skal ikke være på fjellet. Der, ha det bra! Du overlevde? Ok, du skal få lov til å være der. Sånn, og så er det bare for meg å få den karten her ned igjen. Veldig bra! Da har vi fått til en dritnice lite utsiktspunkt med en nice rollercoaster som går hele veien ned hit. Og den skal jo da, selvfølgelig den rollercoasteren her, skal jo da connectes inn i palasset og gruveinngangen og den egne lille togbanen som går ned dit da. Her skal vi ha togbaner alle veiene. Takk for at du så på. Ha det bra!